Ja. Til tøyn som onkur du kanst ivast frelsuna. Hvordan visst det her? Held det? Og så det såløsner at vi tryggva Guds åre. Vi tryggva Guds lyftun at og i trunni av Jesus og i trunni av hans fullgjørda versk så det nok for okkon. Han okkara frelsa. Og tryggvin av Jesus ikke bare at tryggva at han døye, men at han døye for meg. Hans blod var et offer for møynar synder, og tekka imot det tog. I samband vi Asher Salaren her i Hebreerbrevet 6, han tåsar om at her at hava vånar vissu. Og Hebreerbrevet 6 fra 20. Og vi tror at hver øyne av tekkun søyne hitt samme utne til hinnar fotlo vånar vissu fram et endan. At det vil ikke leter, men etterfylgjere av tøym som jøgnen trygg og tolmau arva fyrjåttannar. Jøgnen trygg, vi talte av fram av tryggva. Tryggva av Jesus, tryggva av lyfte, tryggva av fyrjåttanna, og i Guds åre, om evet liv, om til at Jesus skal komme atter, om til at de skulle ryse opp, og vi skulle sammen med tøymen være rikt opp til Herrens og i skudjon. Til fundar vi Herren i skudjon. Halleluja. Hegg, så stender her i samme kapitlet, Hebreerbrevet 6:16, og i hverjum god ville gjøre mer rujtelig enn jeg søgna 48 arvingunnen av brygdelig semena av søgnen rage, stedfestet her vi ønnen øye. God ville søgna av brygdelig semena av søgnen rage. Det som God har avgjørst til avbrøydelitt, til avvikjelitt. God har gjort sattmalan, og Jesu blåe. Han vikast ikke. Det som kan vikast til tun trygg, og hvordan du fyrir heldig det, hvordan du, om du først ivast, eller du gjever opp. Det som kan vikast. Men Guds råd avbrygdelitt. Vers 18, vi tvøymun avbrygdeligen tingun, og i hverjum det var avmøvelig så god i at likva. Det avmøvelig så god i at likva. Vi måtte hava en sterska trøstan, strong consolation, som hava flutja og sjål. Vi tar flutja og sjål. Vi tar flutja inn i sjål. Vi tar krekkvakken. Hver? Og i ørskene, og i Jesuset. For jeg legger halt opp av vevnene. Vi tar flutja og sjål, men vi tar ikke arva det. Det jeg lov ikke kom igjen. Men vi øyer det inn i ujakken. Men vi arver det vi trygg og vi tolmau. Til å ha tolmau, tål, og boi etter det, ikke gjøre opp. Hava flutju i sjøl for å legge halt opp av vevnene, vi legger halt av vevnene, som sett framan for jokken. Hverja vevn vi hava som et atjer salarenar. Et atjer til nekka som man lårer ut i en skip, så helder atjer. Så at skipet ikke bare reker og fer bare angstene. Så vinteren blæser. Nei, vi har et atjer. Det Guds lyfte. Det Guds år. God kan ikke likva. Det avbrygdelitt. Avbrøydelitt. Hverja vevn vi har som et atjer svalaren begge trygt og støvofast. Trygt og støvofast, det vil si at det vikast ikke. Og som innfer, inn og i det, for innan forhenget, det er for inn og i det som innanfor forhenget, atjer, det langt inn i her. Det her vi da sett akkurat trygg, at akkurat synder sauna, og akkurat sal frelst, akkurat andir endeføtter, og vi skulle leva evigt
Det deilige, og det lika man skal dodja, men det skal røyse opp. Og deiligt. Halleluja, som 4 Korint 15 sier. Som innfyr inn i tafyr innan forrenge, hver fyrrennaren fyrir oss innfæren, enn ta Jesus, gjørder høvesprester om æver etter skipan Melkisedeks. Fyrrennaren fyrir oss innfæren, hver innom forrenge, inn i det aller høyligste, vi sunnekna blaue, og vann nokken evig låsen. Halleluja. Hygg, les oss inte rätt. Och Johannes 6, 24. Johannes 6, 24. Sanneliga, sanneliga, sier tikkun, han og tror av meg hever evigtverande liv. Dale Victor sier bare, han og tror hever evigt liv. Det passar ikke. Han og tror kvært, tror kvarjon, tror av kvann. Det sier det ikke en gang. Han og tror av meg, he that believeth in me, sier rette teksteren. Det er eneste som gjør nekra mening. Han og tror av meg, av Jesus, hever evigtverande liv. Det er det som Jesus sier. Så vi kunne tryggva av han. Sett dere hva det er tryggva av, til å sette ut fotla hjertans anlit av, til å lyta av, til å lyta det opp, og i hendene sjå, til å lyta det opp til hans herre. Det er ikke annet som helter. Jeg finner ikke mer som helter. Det er ikke mer som er godt nok til å bøte for meg, til å leiskjøpe meg, eller til å betale for mine synder. Men Jesu blå til det er Guds blå. Halleluja. Da leser vi til gjerningen av apostlene. 20:28. Gjeve gator tessvegna etter tykkun sjálvun, og etter öllum fylgjenun. Iver kvørst halgi anden hefur gjørst tykkun omsjónar menn, a føa kyrkju Guds, som han hefur kjept vi søgnun egna blaue. Jesu blau er Guds blau, til at Jesus er god, han er ikke feiren, men han er soneren, og soneren er også god. Halleluja. Han som tror av Jesus hever evigtverande liv. Det sier Jesus. Så trykker vi til honom, så hever vi til. Halleluja. Evigt liv. Evigtverande liv. Johannes 11 fra 25. Jesus sier vi henne til Marsto, jeg er i opprøsningen og løyve. Han og tror av meg, hevast han var deier, til skal han liva. Hevast han var deier, til merker, om han så var deier, altså om han så døyr, til skal han liva. Til at han var deier, hevast han var deier, til skal han liva. Hvor? Han som tror av Jesus skal liva. Om han så døyr, så skal han liva. Halleluja. Jesus gjever okkun evigt liv. Han hever givet okkun evigt liv, vi som er i honom. Det er akkurat det som sier her, vi som er i honom. Og hvordan er vi i honom til at det var flutja, og i sjøl. Det er ikke tog at vi har klaret det. Vi har ikke klaret det. Jeg har ikke klaret det. Du har ikke klaret det. Så hadde vi ikke brukt for Jesus. Vi flytter jo selv til vi har unge ærestand i affæra. Jesus spurte lærersvannerne ta grunn fra honom. Alla tid også i affæra. Da sier Peter, hver skal vi færa? Tu hever årens evige løfs. Hver skal vi færa, Herre? Tu hever årens evige løfs. Tu hever år men ikke bare evigt liv, men år hins. Man kaller det kvarsfall. Kvoi? Tog at ta året djevor og vi fører liv. Ta det tykker mot i åren og trust Guds åre, så arbeider Guds ande som vi. Åre og anden arbeider sammen. Ta det trust Guds åre, så vil det gjeten av tog. Endreføtter. Og Guds ande kommer inn,
og vi Jesu blå vaska borstuna synd og tykker bostøy der. Halleluja. Men hegg, 4:15. 4 Korint 15, vers 23. Han tar seg om opprørsene. Men hver mever i sin egna skifte, Kristus frumavvøksteren, han var den første at dodja ligamlige og rus oppat fra dem deg, og utkleias til evige dultar gjørta ligame, som vi skulle også få i slukt. Kristus frumavvøksteren, sujan tøyr som og Krists, vi komo hans herra. Og her setter han til deg og Kristi og okkon som etter saman, vi som Krist, til han kommer atter. Til at deg skulle rysa fyrst, så skulle vi som etter saman vi tar med være rikt opp. Til fundar vi herran og i luftene. Men vi som Krist, vi vera, ja, Bibelen tåsar om faktisk 4:15 øysen til, hon nevner at vi vera ombrøyt. Til øysen opprøsning, sagt du, til deg og vi som etter, vi skulle ødver ombrøyt, til å si til deilige likame. Begge kjøtt om deg og tjokken som livande ta, skal ombrøytast til å være et durdarligam. Durdarligam. Uiklatt durd, og et ligam som omkant døys. Halleluja. Men legg merke til at her, søyan tøyr som og Krists, til som ivast og i ta Jesus kommer atter, vær vi. Hvis du husker om du gavur nok, så du ikke gavur nok. Ikke hittje på det. Hikk på Jesus, flutja inn i sjål, flutja inn i han, flutja fra ter sjålven til hans herre, løyti opp i hans herre hånd, og trykk hans herre åre. Han som sier at han som tror av meg, han som tror av meg, hever av et hverandre liv. Og her sier han at tar som Krists, at tar skulle være opprøster. Og i vår forstand brøyter. Og i vår forstand ombrøyter. Hikk? Jo, det stender ombrøyter. 4:15, 1:3. Så jeg kunne ikke til kunne lønne dem. Vi skulle ikke alle sova, det vil si, vi skulle ikke alle dodja og gjøre, men vi skulle alle være ombrøyter. Ombrøyter. Og gjennom vi brakte, og gjennom egna blodje, vi hitt sørsta lovers ljau, til at loveren skal ljaua, og hinner deg skulle være røster av forgangelier, og vi skulle være ombrøyter. Legg meg til at det samme ræfylkja som 17. tess 4 sier. At deg skulle rysa fyrst, så skulle vi som etter samme vi tar være rikt opp. Men her sier han vi skulle alle være ombrøyter. Men han sier her at hinner deg skulle være røster av forgangelier, og vi skulle være ombrøyter. Vi som begge tar deg og vi som etter skulle være ombrøyter. Halleluja. Så at dette forgangelige må letast ui av forgangelige løyka, og dette deilige må letast ui av deilig løyka. Det forgangelige må letast ui av forgangelige løyka. Det som forganger til først. Det først og vestnar inntil det døyr. Men vi skulle letast ui av forgangelige løyka. Så vi omkant til forgenka. Og det deilige skal letast ui av deilig løyka. Det at han opprørstene, som stender for framman og narskast. Lyt av Jesus, hva signaver? Lyt av Guds år. Lyt av det som Jesus sier i årene. Ikke hvordan du føler det. Hvordan du føler det til en avløying av hva du vil huksa, hva du vil gjøre, hvordan du til tøyne kjensler. Vi bytter ikke til det. Ikke bytter ikke til det. Til jeg bytter til sjálvan. Blækat ivra Jesus. Løyti opp i hans hendur. Til jeg trykker av han. Og du som veikur i trunde, flutja til hans herre. Løyti opp i hans hendur. Be til hans herre. Og sier vi han, jeg løyti meg opp til tøyen. Vaska bort mine synder. Og takk møte meg. Halleluja.
Gjør det. Du som annakvart ikke frelstur, eller som vøyker i trunne, flytja til Jesus. Det faktisk det ivande og det vøyker som jeg har omsorgan for på nå, kjenner jeg av meg, at tåsa til tikkara, ikke lyde av okkur som du har hørt, eller en dreim, eller okkur som du har hukset, eller en kjensle du har haft, sista månaden, eller et eller annet, jeg drømmer alltid hatt. Lett denne dreimar færre. Ikke bytja til. Bygg av Guds år. Hygg. 1. Johannes 4:13. Johannes 5:13. 1. Johannes 5:13. Hese ting har vi skriva til som tryggva, av navn Guds sonar, at tid med å vita, at tid heva evigt liv, og at tid med å tryggva, av navn Guds sonar. Altså snedtot, her har vi skriva til som tryggva, at de skulle vita, at tid heva evigt liv. Sagt du, tan som trus du, så hever du evigt liv. Her er det ikke trygg vi nok, annarkvart trus du eller trus du ikke. Annarkvart er du ui Kristus eller ikke. Annarkvart bor han ui der eller ikke. Og Paulus ber Korintmen vita etter tjasa sjálfun om Kristus bor ui der. Vita etter tjasa sjálfun. Og er det nok iva mal bøg så tunne knø, og be han takka møtet der. Be han takka bostad ut der, sterskare. Halleluja. Sagt du, bygger du tunna trygg av det som Guds år sier, av det som Jesus har gjort, så stender du av klettene. Det trygg av han. Og så kommer alt hit av seg sjálfun. Hvordan du føler det, og hva du vorst, ja, men du vorst, du er god, ja, men har du ikke sett det? God sier det her, at han som tror av Jesus, han som tror av navn Guds sonar, hever det av liv. Det har vi det. Og vi som hansara til han kommer, i hansara nu. Jeg som halde av fram over hansara. Jeg får ikke avnokta han. Så at han kommer attor, ta i hansara, ta vil være hansara, så vil ombrøyter. Skill du. Det det øyneste vi kunne, til å halde av fram at tryggva av navn Guds sonar, halde av fram at tryggva av Jesus, er vera verand i hånden, ikke avnokta han, ikke avnokta hans år, ikke avnokta hans navn, kjennast vi han, elska han, vera verand i hånden, han som hansara vi hansara komo, han verer ombrøyter, han verer opprøyster, til at han verer opprøyst, og vi sammen vi tar med opprøysten og være ombrøyt og rykt opp til å møte honom. Halleluja. 17. Peter. 17. Peter 8. Du jeg vet har ikke fyllt snildeslian i oppvoksa av en fabelon. Ta vi gjør det kun til kraft og kom og vår Herre Jesu Krist. Men våre egna vittner til hans hategn, hver? Jo, av fjallenen. Til at han fikk fra gode feir noen høyre og dult, ta det kom en slik rødd til hans fra henne avbære dult, hesen min hottelska i sonor, og i kvarjon vel toknaur. Tar hørte det her, Peter, Jakob og Johannes, og i Matteus 16, ta Jesus ombrøttes i dårlig oppe i fjallene, og tar seg og Moses og Elias og i samtale vi han. Men hikk hva han så sier. Og hessa rød som kom fra himmene hørt og vit, tar vi dvær vi honom og hinnen høyleia fjallet. Men så sier han, vit heva øysene, og et møyra fast profetiår, vi heva et en fastere profetisk år, enn det som der hørt og vi som øyron, trutjermans av fjallet, tar seg og øysten Jesus ombrøytan.
Da har du en rødt fra himmelen og sier, hette sonen min. Han sier til at skriva av Guds ord fastare, er vigiligare. God helter sitt år, han kan ikke likva. Det som du leser i hans år, det kan du bidja, det kan du lyta deg opp til. Du kan lyta av Jesus. Vi har også et mer fast profetisk år, eller profetiår, word of prophecy. Etter hverjen til gjøre vel, at til gjøre gater. Som etter en ljøse som skøyner av en myrskomplåse, inntil til latte for degen, og det stjøtnen røyse og gjørsten tykkere. Det Jesu at det kommer og okkar opprørsen. Da vi skulle ta deilig skal utklæst av deilig løyka, og så videre. Halleluja. Jesus til å lytte av. Lytte to av han. Just så som jeg gjør det. Jeg har bygd munna trygg av Guds ord. Ikke av kyrkjena, ikke av nekran prest, ikke av nekran kyrkjelittrit, ikke av Luther, ikke av nekran troarjatan. Altså, hon kan tekka saman det som skrivas under Guds ord. Men jeg har byggt munna trygg av Guds ord. Ikke Bibelen som Dalle Victor. Nei, King James Bibelen. Fullt og helt. Titus 8:2. Og i vevn om evigt liv, og i vevn om evigt liv, det er det som vi tar seg om. Som god, som kan ikke likva, fyriåttaie av en veralden byrjai. God fyriåttaie, det er vi løyvi av en veralden byrjai. Han atleie til. Han setter det fire. Guds ord taler om det. Jeg vet hva det utvalgt og at Jesu blå lamsins det var uttelt av en grunnlegging veralderen her, og i avløkan. Så sånn atleie gode. Og God kan ikke likva. God vil givi okkur sinna bjarging, sinna frelso til Jesu Kristi liv og deia og opprørsen. Halleluja, det er hans blå. Og tar vi lyt og hans fullkjørta versk av krossen og hans opprørsen, så vi frelst. Lyt du fullt og fast og han, så hans her. Halleluja. Og God kan ikke likva. Og for at du har kjensler ut av leie som du føler av littla. Og det bare tunn syka. Det imer som kan henta der, og skuffelser, og sjokk, og tunn barndammer, og hva var det? Alt mulig. Og kanskje du fikk ikke bønnersvær her, og du har god svidget det. Han er jo ikke svidget det. Du må svidget det større myndene. Du må svidget haltene. Du må svidget enden. Du må svidget meningen vidt i høyla. Halleluja. Meningen vidt i høyla til at du skal være tidsen opp. Ombrøyter. Hette her, det gjerne skal løyve til ikke endastasjonen. Hette bare her vi sett til å velge. Her vi i Guds vinger. Og God røyner okkon. Men halt ut. Halt ut. 17. test 2:2. Tid vi ikke kjøtt, 2:8. Nå, vi bønna tikkum brøver, vi kommer vår Herre Jesu Krist, og vi okkara saunan, saman honom. Vi okkara saunan saman, vi skulle være sauna saman honom, til hans Herre. Så det 4. Thessalonikerbrev 4 fra 13. Men jeg vil ikke haft det kunne være avvidande brøver, vi vil ikke tøymen som sova, tid syrgi ikke, enn til en så som man kan vevn heva. Til at om vi trykker at Jesus døye og røys atter, enn til så tøyrøysten som sover i Jesus, vil God føre vi honom.
Ty at hetta sier vi tikkum vi åri Herrans, at vi som er av løyve, og vera verande fram komo Herrans, skulle ikkje komma fyrre enn tar som sova. Vi skulle ikkje vera fyrre enn tar som sova. Det som er deg i Kristi. Ty at Herren sjálfur skal støya nyer fra himne, vi en raupe, vi rødd høvus angelsins, og vi lure Guds, og tei deg og i Kristi skulle rysa fyrst. Tei skulle rysa fyrst. Vi sykja tei rysa. Så skulle vi som er av løyve, det vil si vi som er i Kristi, og er av løyve, og er etter, vera rikt opp saman vid taimon og i skudjonon, møta herranon og i luftene, og så skulle vi vera tja herranon. Alltid vera tja herranon. Hvers vegna trøste hver annan vi hesson åren. Lat hesi år Guds vera til trøste det. Lat Guds år vera til trøst. Hatla de at Guds åre, løyt av han, løyt av Jesus, og halt ut inntil han kjem rattur. Og Jesu navne. Amen.